Og da må jeg vise deg noe for å komme inn på det. Og det er... Skal jeg med? Nei, du kan bare sitte. Det er den her. Kjenner du den, eller? Ja. Vil du holde den? Anduril. Ja, den er tung. Du vet jo godt, når du tar med den i filmen din, at det kommer til å bli en snakkis. Ja, det er spesielt svært. Men i filmen, den er der. Men det er kort, og man skal have skarpe øjne. Og man skal helst se det på det store lærred. Fordi ellers på tv, så tror jeg ikke, du kommer til at se den. Så jeg vil sige, at hvis du er en rigtig Ringenes Herres fan, du bliver nødt til at se den i biografen. Det tror jeg. Ellers går du glip af det.